SAS-piloter fikk sparken under pandemien. Nå må de betale flere hundre tusen kroner for å kunne søke på sin tidligere jobb. Høye gasspriser skaper bekymring i Europa. Børsene faller, men Norge tjener på dyr gass, og Oslo Børs gikk fra minus til pluss. Grace Bullen har tatt et uventet valg før VM i bryting på heimebane. Riktig god fredagskveld og velmøtt til Kveldsnytt. SAS-piloter som ble oppsagte under koronapandemien fortviler. De mener de ble lovet jobbene tilbake når verden normaliserte seg. I stedet må de punge ut nærmere 400 000 kroner fra egen lomme for å være kvalifiserte til å søke på sine tidligere jobber. Ja, ja. Sånn. Uniformen har i lang tid ventet på eieren. Det er en stund siden disse har vært brukt. Det har det. Pilothatten har heller ikke vært i bruk de siste 9 månedene. Sitter fortsatt, selv etter en pandemi. Og han har gått og ventet på å få jobben tilbake. Så da vi ble oppsagt i slutten av desember, da fikk vi beskjed av SAS om at beholde uniformen hjemme, ha den klar. Vi gleder oss til samfunnet åpner opp og til å få dere tilbake. Men selv om samfunnet nærmer seg normalen og flyene har fått luft under vingene igjen, opplever han og flere av de andre oppsagte SAS-pilotene at de ikke vil få jobben tilbake. For 14 dager siden så fikk vi beskjed om at, sorry, men i det siste året så har vi planlagt datterselskap, og vi er egentlig ikke så interessert i dere likevel. Hvis jeg hadde vært dere, hadde jeg søkt en annen jobb. Han var ansatt i SAS Skandinavia. Nå ansettes det i datterselskapet SAS Connect og nyetablerte SAS Link. Det kommer samtidig som selskapet har bestilt nye fly som krever nye sertifikat. Dermed opplever de oppsagte at de i praksis er diskvalifiserte til de stillingene. Med mindre de punger ut 400 000 fra egen lomme for nytt sertifikat. Jeg betalte selv 700 000 for utdannelsen min, så det er ikke vanlig at man må betale en del for å utdanne seg til å bli pilot. Men mener du at det er rimelig for de oppsagte ansatte? Ja, men når vi ser på det, det er ikke sikkert man trenger å betale det. Det er litt avhengig av hvordan man selv velger å prioritere, men det er klart at når vi har valget mellom to kandidater, hvorav den ene har den kompetansen og en annen mangler den, så vil det være naturlig for selskapet å velge den som vi hurtigst mulig kan sette inn i virksomheten til lavest mulig pris. Sånn er det. Høye energipriser driver nå opp prisveksten i Europa, og børsene faller i morges til de lågeste nivåene på 2 måneder. Men for Norge betyr høye gasspriser økte inntekter, og på Oslo Børs snudde minus til pluss. De høye gassprisene skaper nå bekymring og frustrasjon i Frankrike. Je suis passé de 192 euros au début de l'année à 235 en ce moment et puis pour la fin de l'année ce sera 296 euros. Presque 50% de plus sur une année, je n'arrive pas à le comprendre parce que ma consommation a assez peu changé. I dag har regjeringen i Frankrike vedtatt et tak på gassprisen. Høye energikostnader driver nå opp inflasjonen i Europa, og børsene har falt. Oslo Børs er en av de få som har gått i positive tall, fordi Norge tjener på dyr gass. Gassprisene stiger så mye, trekker med seg oljeprisene, og det er jo bra for Norge, for norske bedrifter. Vi har veldig tung andel av Oslo Børs er jo gass- og oljeprodusenter, så for Norge er dette bra, og vi ser det internasjonalt også. Energiselskapet gjør det bra nå. Oktober er kjent som en av de mest urolige månedene i markedene, og børsuroen vil bare fortsette, ifølge enkeltanalytikere. Det viktigste er nok at kursene har kommet fryktelig høyt opp, og da er risikoen for fall stor, og folk sitter på kanten av stolen og er klart å hoppe hvis de ser noen grunn til det. I USA falt børsindeksen Dow Jones med 4,3% i september. Og etter mye nedgang i det siste, så ble det oppgang på de amerikanske børsene i kveld. Sikkerhetsrådet skal i kveld ta opp Etiopias utvisning av 7 FN-topper etter initiativ fra blant andre Norge. Norge mener dette bringer Etiopia inn i en lite attraktiv klubb av udemokratiske og undertrykkende land. Utvisningen skjer samtidig som Tigray-provinsen opplever sin verste sultkatastrofe på 10 år. Provinsen er herjet av en borgerkrig mellom prisvinner Abiy Ahmeds regjeringsstyrker og en opprørshær. Og regjeringen har anklaget FN for å støtte opprørere. Basically, this was a bombshell that dropped suddenly yesterday afternoon.
and I think we were all caught completely by surprise. Also by the scale of it, seven staff across three agencies is extremely rare, if not unprecedented. Det kan ha blitt utviklet en pille mot covid-19. Farmasigiganten Merck mener det kan ha funnet en medisin som halverer risikoen for alvorlig sykdom etter smitte av koronaviruset. Amerikanske helsestyresmakter sier dette godt nytt. Nå blir medisinen vurdert for eventuell godkjenning. The FDA will look at the data and in their usual very efficient and effective way will examine the data as quickly as they possibly can, and then it will be taken from there, because once a recommendation is made, then we go through the same process of getting the recommendation for its usage through the CDC. En ny mutasjon av det såkalte Delta-viruset funnet mellom annet i Molde. Folkehelseinstituttet undersøker nå hvor smittsomt det og om det spesielt motstandsdyktig mot vaksine. Folk på gata i Molde i dag hadde fått med seg at det nå registrert en ny mutasjon av deltaviruset i kommunen. Dette koronaviruset kan være mer smittsomt enn det vi har sett tidligere her i landet. Det ble litt betenkt. Ja, hvorfor det? Nei, for at vi vet nå ikke hva det er. Jeg føler meg helt fint form, og kommer det noe så kommer det, og jeg får bare komme. Kommuneoverlegen i Molde jobber nå hardt for å finne ut hvordan dette viruset sprer seg i kommunen, og hvor farlig det kan være. Faktum er jo at det en ny mutasjon som vi ikke helt vet hvordan vil fortone seg. Og derfor så er det viktig for oss å få oversikt på hva det her var, og legge en plan for veien vi gjør. Testing og smittesporing blir viktig de neste dagene. Folkehelseinstituttet skal også undersøke om koronavaksinene har mindre effekt på denne muterte varianten. Om det skulle vise seg at det noe svekket effekt, så vil det jo fortsatt antagelig være veldig god effekt av de vaksinene vi har. Vi har ikke indikasjoner på at det store utfordringer med denne varianten per nå. Kulturstreiken, som har vært i 4 uker, ble trappet opp i dag. Det skjer etter at en tvungen mekling hos Riksmekleren i går ikke førte fram. Nå har over 800 kulturarbeidere lagt ned arbeidet i protest mot pensjonsordningen de har. Forestillinger ved 15 orkester og teater over hele landet blir utsatt eller avlyst. Men jeg tror både min arbeidsgiver og jeg er like frustrert, og at det ikke ble noen løsning. Og vi synes det er litt trist at ordskiftet i media er i ferd med å polarisere seg i feil retning. Så da kan man spørre seg om det er lurt når vi i utgangspunktet er veldig interessert i å få en løsning. Så jeg maner til partene om å være konstruktive. Det eneste vi vil er at den protokollen vi ble enige om i 2016 skal oppfylles. Så er det sport og på brytematta, er det ingen streik? Men da streker du der, så burde du bare kaste rundt, rett og slett. Så det lønner seg ikke. Og Grace Bullen, hun er et av Norges største håp i neste ukes bryte-VM i Oslo. De siste mesterskapene så har 24-åringen stilt i 57-kilosklassen, men nå går hun opp en vektklasse for å få suksess på hjemmebane. Grace Bullen er i hvert fall sterk som en bjørn, og hun kan være enda sterkere i bryte-VM når hun velger å øke vektklasse. For meg så var det et tøft valg. Det er sterkere folk. Det er jo mer kompakte utøvere som er, selv om det bare er 2 kilo, så høres veldig lite ut, men det er utrolig mye når man først kjenner på det. Hun går opp fra 57-kilosklassen til 59-kilosklassen. Jeg veier jo ikke 57, jeg går ikke rundt med den vekta. Den normale vektklassen min, som jeg rusler rundt med, er 62. Når hun tapte OL-kvalifiseringen tidligere i år, kjempet hun i den gamle vektklassen. Det er det, når man først blir komfortabel i en vektklasse, så vil man holde seg der. Og det er egentlig det jeg har gjort med 57, men nå tror jeg kanskje det er greit med litt nye ting. Og hvordan det går med alle de norske bryterne i VM på hjemmebane ser du her på NRK hver ettermiddag fra onsdag til søndag. Norske verdensrekorder, det blir vi aldri lei av. Og i dag var det Marte Kjenner som fikk full klaff i VM i styrkeløft. I 69-kilosklassen har hun 192 kilo på stanga,
Og uten problemer setter hun ny verdensrekord i knebøy og tar VM-gull i øvelsen. Legger man sammen benkpress, markløft og knebøy ender hun på 524,5 kilo, og det er sølv sammenlagt, men holder ikke for VM-debutanten. Det er ganske langt under god prestasjon for min del i benkpress og markløft, så hadde formen vært ok til bra der, så hadde jeg jo mest sannsynlig tatt gull totalt sett. Så det er litt surt, men igjen, første VM og alt det der, så er jeg, ja, kan ikke si fornøyd, men jeg må nesten si det likevel da. Man må sette seg høye mål. Cristiano Ronaldo har vært en fantastisk tilvekst for Manchester United. Det sier Ole Gunnar Solskjær i et eksklusivt intervju med NRK foran morgendagens møte med Everton på Old Trafford. De to lagene har like mange poeng, og sjefen er tydelig på at de ikke bare kan stole på portugiseren for å vinne slike kamper. Nå har Cristiano vært her i en måned, og han skorer 5 mål allerede. Så han har kommet inn og fått en kjempestart. Både på og utenfor banen. Han er en helt fantastisk profesjonell spiller og en var lagkamerat med meg nå. Han er en god lagkamerat for gjengen her. Han er en leder som bidrar med å ta av presset på mange andre. Det er positivt det, men vi kan ikke bare stole på han at det kommer til å skje. U23-landslagsspiller Camilla Lindberg kjemper en kamp mot klokka for å bli skadefri. For søndag trenger nemlig LSK kvinner nøkkelspilleren, for da venter semifinalen i cupen mot den suverene serielederen Sandviken. Snart klar for sesongens viktigste kamp så langt for LSK kvinner, men en sentral spiller mangler før semifinalen mot Sandviken. Ja, Camilla er en spiller som når hun er ute, så hadde svekket alle lag. Angriper Camilla Lindberg fikk en smell i kneet på landslagssamling og sto over sist seriekamp mot Vålerenga. Og når du skal opp mot Norges suverene serieleier i cupen, vil fraværet merkes. Hun har vist seg å være en litt sånn assist queen da, på laget vårt. Å, den er frekka, Lindberg. Den tidligere lynspilleren er også i stand til å gjøre dette. Nå blir det en kamp mot klokka for å bli klar før søndagens kamp. Jeg håper selvfølgelig at hun blir skadefri, og hvis ikke så har vi andre unge spillere som kan komme inn og bidra med andre kvaliteter. Og da skal vi ha et værvarsel. Har du høstferie i Nord-Norge, så er det nok heldigst med været. Selv om det kan bli litt vind å ta hensyn til, så blir det i hvert fall lite nedbør. Små endringer i været i nord i morgen, fortsatt fralandsvind som minker litt utover dagen, og mest sol får vi ytre strøk. På Spitsbergen litt sludd eller regn i øst. Sør-Norge får vi også en liten pause fra regn. Det blir fortsatt litt nedbør på Østlandet i natt, men det trekker østover. Kommer nok til å henge igjen øst for Oslo store deler av dagen. Og Vestlandet får noen regnbyger, særlig i ytre strøk. Dukker nok opp noen byger på Sørlandet, også områdene vest for Oslo utover ettermiddagen og kvelden. Søndagen da blir det ordentlig ruskevær. Det kan bli storm i utsatte steder. Vindkast opp i 30 meter i sekundet, både på Vestlandet og i Trøndelag. Det blir mye nedbør sør for Stad og Dovre, særlig på Sør- og Østlandet. Det gjør også at flomfaren nå øker i små og mellomstore vassdrag. Venter nye 50-70 millimeter. Lenger nord, ikke så veldig mye nedbør og endring i været, men vinden øker til kuling i Nordland, og utover dagen søker det på til sterk kuling i Nordland, kanskje liten storm om kvelden. Ja, skal du til skogen i morgen? Skal ikke. Nei, da, men du har sjansen. Du kan nå bare se på TV. 12.30 i morgen på NRK1, da kan Kasper Fosser, han kan vinne verdenscupen sammenlagt i orientering. Så da slipper du unna med det. Den er god. Nå er Kveldsnytt slutt, og vi takker for følget og ønsker god kveld.